Andreas fra Fremskrittspartiets ungdom skal få lov å starte ut med et kraftfullt innlegg for surrogati. Takk for det. Jo, altså vi i Fremskrittspartiets ungdom, vi veldig tilhengere av surrogati, og de siste to landsmøtene så har vi kjempet hardt for den saken på FRP sitt landsmøte, så det en høyaktuell sak for oss ungdom. Og det vi ser i dag, det at veldig mange reiser til utlandet for å finne en surrogatmor. Der det lovlig. En av dem var jo Harald Rønneberg, som vi så på Skavlan for ikke så veldig lenge siden. Og vi viser at det realiserer veldig mange foreldres drømmer om å kunne få barn. Og så det også sånn, det ikke en menneskerett å få barn, men vi som politikere bør i hvert fall legge til rette for at mange, så mange som mulig bør få realisert den drømmen. Og så det sånn at vi frie voksne mennesker. Frie voksne mennesker, de bør også ha friheten til å kunne bestemme selv. Okay. Og det også sånn at veldig mange blir utnyttet i fattige land, spesielt i Sør-Øst-Asia, hvor man får en billig surrogatmor. Og når de kommer hjem til Norge, så står barna overfor store juridiske problemer. Ved å tillate det, så blir man kvitt disse utfordringene. Stig, vær så god. Jeg tenkte at dette skal først være en debatt mellom de mannlige paneldeltakerne, og så får vi det litt. Vær så god, Stig. Jo, takk. Altså, det først og fremst enig i at vi skal, som politikere skal gjøre mye for å forhindre ufrivillig, altså ufrivillig barnløshet. Det skal vi gjøre mye for, men et sted går grensen, og for oss i AUF så går grensen på surrogati. Vi vil jo blant annet ha eggdonasjon, og grunnen til det tosidig, eller det to særlige argumenter jeg har for det. Det ikke noe sånn at man, det handler for det første om forskjell mellom å ha valgfrihet til å kunne hjelpe noen å gi barn, og ha reell valgfrihet til å også kunne slippe. Fordi at det vi vet jo at i mange av landene hvor det blir utbredt kommersiell surrogati, så det mange som føler seg presset økonomisk for å kunne bidra med sin kropp. Og vi vet også at land hvor det altruistisk surrogati, så kan folk, altså både før, under og etter den graviditeten som man da initierer, angre seg. Og derfor jo problematikken både når det kommer til kommersielle, altså for det første skal du stille spørsmål om det hele, altså det jo ikke at det greit å drive handel med menneskekropp, som det på mange måter men hva om du angrer, og hvilket press en eventuelt kvinne som bærer fram et barn kommer til å føle for at når under og etter graviditeten. Og det samme vil du ha med det altruistiske. Takk, nå skal vi få noen korte innlegg her, for dette tror jeg virkelig vi kunne ha diskutert resten av kvelden. Men nå skal Lasse få ordet, og så går jeg rett og slett rekka bortover til dere som ikke har hatt ordet, og så slutter vi der. Vær så god, Lasse. På Høyres landsmøte skal vi behandle en ganske stor bioteknologiresolusjon, blant annet eggdonasjon, som har blitt mye av fokuset på, og assistert befruktning for enslige. Men Unge Høyre har også lagt inn en dissens i resolusjonen om at det skal bli tillatt med surrogati. Og grunnen til det at det burde være en reell løsning for personer som ikke kan bære fram et barn, og få lov til å få et barn. Og da vil veldig mange peke på adopsjon som et reelt alternativ, men da får du ingen genetisk tilknytning til barnet. Ved surrogati så vil du få en viss genetisk tilknytning, og vi ser at det utføres i veldig mange andre land utenfor Norge. Og for mange år siden så kunne det vært et reelt motargument at selv om noe som skjer utenfor landets grenser ikke nødvendigvis skal skje i Norge, så mener jeg det et reelt og et praktisk argument som bør inn i debatten. Vilde? Ja, Venstre og Unge Venstre er jo litt splittet på det. Det liksom, Venstre mener at man skal tillate altruistisk surrogati, mens Unge Venstre mener at vi skal også kunne tillate kommersiell. Og det veldig viktig at man har ordentlige reguleringer på det, for det sånn som, hvis det utenfor regulering, så kan folk sånn som dra til Asia og fortsatt få noen til å være surrogatmor, men at det kan være mye mer dårlig behandling av mennesker, fordi man ikke har noen regulering av det. Ok, så tror jeg at pass videre til Kristoffer. Bedre. Takk. Surrogati, det rokker vi noe djupt i kristendemokratisk ideologi. Fordi oss mener at mennesket ikke et middel, men et mål i seg selv. Med surrogati så blir mennesket et middel og ikke et mål i seg selv. Dette på grensa til menneskehandel. Og jeg må si, jeg reagerer djupt på de som sier at en skal gå så langt en kan for at en skal oppfylle pars drøm om å få et barn. Og jeg er for så vidt enig i den tanken, men dette her, det uansvarlig. Nadine har ordet. Målet er å få barn. Nadine har ordet. Vent.
Det noen her som vil få det til å se ut slik at alt det som foregår i utlandet fælt og utrygt, men da kan jeg trekke frem noen tall. Oslo Universitetssykehus ligger på 164. Plass på verdensrangeringen. Thailands beste sykehus ligger foran Norges andre beste. Så det setter litt ting I perspektiv. Vi ligger ikke akkurat på topplista, og det finnes jo andre land, for eksempel Danmark, som tilbyr sånne tjenester, så det man behøver ikke absolutt å reise til Sør-Øst-Asia eller begi seg på en utrygg og farlig reise. Vær så god, Ola. Ja, jeg vil bare bevise at selv om vi veldig liberale på eggdonasjonsspørsmålet, så det ikke en slippery slope I at vi nødvendigvis blir mot surrogati. For det har De Grønne aktivt vært å ikke stå for I sitt partiprogram. Og grunnen da ikke en kristenkonservativ idealtanke om en kjernefamilie, at det må være mor, far og barn, som det eneste lykkelige. Det det ikke. Og det heller ikke en frykt for at det blir flere foreldre. For ja, vi kan få 5 foreldre. Vi kan også få 6 hvis man tar med mitokondriedonasjon. Så det heller ikke grunnen til at vi imot det. Grunnen at det fører til en reell belastning for barn og for mor. Og det grunnen til at vi setter grenser for surrogati. Helga, nå skal du få siste ordet, og dette vet jeg koker. Men vi blir aldri ferdige I kveld hvis ikke vi liksom gir dere bare dette som en liten smakebit, og så kan dere skrive innlegg I avisene, og dere kan lage podcaster og blogger og alt mulig. Vær så god, Helga. Yes, kvinnekroppen hverken en maskin eller en salgsvare, sånn at vi veldig tydelige mot surrogati. Og det å bære fram et barn en stor påskjenning som på ingen måte kan sammenlignes med de andre formene for assistering for å få barn, som vi har pratet om tidligere nå. Og et svangerskap alltid risikabelt. Jeg kan ikke se på meg at det noen kvinner som har lyst på å være gravid, bare for å være gravid, og uten å få penger for det eller noe sånt. Og hvis man skal begynne å betale kvinner for å være gravid, så det skikkelig skummelt å skulle utnytte fattige kvinner. Tusen hjertelig takk. Jeg ser jo at det kan være litt andre, hva skal jeg si, nyanser I standpunktene blant ungdomsorganisasjonene enn I forhold til moderpartiene, men mange argumenter har vi kommet fram, og mange har dere brent inne med. Og de må dere ta med dere et annet sted enn her, ellers så klarer ikke vi å få avsluttet. Tusen hjertelig takk skal dere ha, men dere må stå litt grann til, for Ole Johan skal nå ha dere ut på en ny øvelse. Truls, Kahooten. Neste spørsmål som kommer nå. Bør Norge åpne for surrogati? Dere avventer med å stemme. Dere stemmer om 8, 7, 6. Så da det ja eller nei til å åpne for surrogati. Da kan dere stemme nå. Ja for å åpne, og nei for ikke å åpne. Det var nærmere enn det blir det ikke I salen, for å si det nærmere. Men det noen avholdene her som må gå hjem og tenke seg om. Supert. Det bra. Neste. Da kjører vi siste spørsmål. Genteknologiloven. Bør den, eller bør den ikke mykes opp? Dere venter på å stemme. Jeg venter. Du leder massene hvis du stemmer først. Da det stemmer grønn for å liberalisere, og rød for å opprettholde. Det stemmes. Tusen hjertelig takk skal dere ha. Dette, jeg vet at dere brant inne med mange argumenter. Jeg håper at dere deltar videre I debatten. Og Bioteknologirådet hadde innspill også fra et eget ungdommens bioteknologiråd som viste klare forskjeller på en del områder. Så det veldig spennende hvordan debatten dreier seg videre generasjoner. Tusen hjertelig takk skal dere ha.